Ole Henrik. Har vi med Skarp? Ole, hva er det vi skal nå på? Nei, nå skal vi vekke Marius. Det er sinnssykt tidlig. Ja. Nei, du er litt trøtt. Klokka er faktisk 6:30, fordi hvis vi hadde gått for å vekke han klokka 5, så hadde jeg rett og slett risikert at han ikke hadde lagt seg enda. Så vi måtte gå 6:30. Og vi har med en skarp tromme, samtidig som vi skal brøle litt, så vi skal ikke spare på noe denne gangen. Det lovte wake up. Vi tenkte at siden det snart er skole, det skulle bare hjelpe deg å komme inn i den gode gamle døgnrytmen, sånn at du ikke blir, jeg vet ikke, forsinket til skolen. Marius, vi er veldig glad i deg, og du skal få lov til å slumre i et par minutter før du står opp. Ok. Ok, tusen takk til Kristoffer Vika for å slippe oss inn, så vi kan gjøre dette. Og fordi vi kjenner Marius litt fra før, så tror vi at han har sovnet allerede. Så vi går og vekker han en gang til, kan vi ikke gjøre det? Ja, vi gjør det. Nei. Kom igjen, Marius! Nå har du slummet deg i 5 minutter! Vi skal gå nå, stakkars. Kom ned til... Nei, jeg kødder. Nei. Jeg slummet... Oh. Hvem tror du blir neste Lofty Wake Up, Ole? Nei, det kan være hvem som helst det. Vi kommer til alle og alt. Kanskje det er deg? Nei. Hvem vet? Det kan faktisk være Ole. Jeg synes det. Det vet jeg ikke. Nei, vet ikke. Det håper jeg for deres skyld.